What's that? Før dere begynner, så skal dere først bli blendet av den superheftige homemade og ark. Høy kvalitets recording på andre vakre ansiktene. Du kan se, du kan putte glass med de skinnbenene. Ok, så du får ta deg om morra mens jeg tar info. Dregs tog for en tango. Men ja, jeg enig i det. Du sier omkring det, så prøver jeg å finne på morsomt å si. Tunlink og Wolf, det, hvis du søker opp det pluss Wolf 34, finner du mye morsomt. Har du ok, så som alle vet så bruker jo Blastoise synssykt mye Shine når han spiller Wolf. Og Shine har jo også den propertyen at han kan sende tilbake prosjektiler. Så da kan han jo sende tilbake alle prosjektilene som Tunnelik bruker, som er bomberang, pil og bombe. Det er det skjoldet. Ja, den glittrende lystingen. Glittre var kanskje litt feil, men Og hva ser ut som Beachville. De går? Ser ut som de går på Beachville! Oh my god! Det er for mange sanger her, så Escape from the City kommer aldri. Da har man allerede shina en gang. To. Shine counter. Tre! Oh, fikk sweet spotene down her. Visste du at jo flere ganger du gjentar det samme angrepet innen ti da attack slot, så blir angrepet svakere? Ja, diminishing returns, ja. Ja. Yes, it does. Unntatt angrep som crafter et nytt physical item som ikke finnes hele tiden. Sånn som Zero Suits sa med sin pisk. Den blir lagd hver gang hun bruker et angrep, så de har ikke diminishing returns. Virkelig? Hva med pilene til Link? Pilene til Link? Det telles som en enhet hele tiden, tror jeg. Da, for det blir ikke lagd, det bare kommer... Jeg er ikke helt... Det er forskjell på å liksom ha noe stored og ha noe lagt, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Oi, vakker spike fra Blessner. Spike av Tem. Trademark! What you gonna... Oh! Oh, men Tem får han ut uten å ta en eneste prosent skade. Ja, hvis du ser på stocks at du... Hæ? Oi, shit! Det er så mye. Ja, dere klarte ikke å sette dere på riktig side på den. Det er bra, vi har noen som følger med. Dette er dessverre ikke et blesse. Det her er toxic. Hva faen var det? Det er litt teit. Det skjer bare med eldre. Og hvis har vi alle viewersen. Faen, fuck, hva feil navn da? Og første seier går til... Hvem vant? Hvem vant? Tunnelik, første feil sammen går til... Seier går til Tomsing. Som bestemmer seg for godt... Computer neste gang. Nei. Nei, men nå har vi byttet her! Jeg sa jo det jo! Oh my god. Er det dumme? Hvem da? What else? Etterlatt de kom etter seg. Tomsing ligner på. Tom er en eller annen kan være... En eller annen fra TV, tror jeg. Ja. Ja, det hadde vært mer creepy om du hadde sett en eller annen på gata som hadde kjennet, bare han på bussen! Du ringde på han der jeg driver og staker noe fint. Ok. So, now we got like the white guys versus the Asian guys. Who's gonna be victorious, huh? 3, 2, 1. If there's something I learned from World War II, winning side is white. Isn't it the surrendering flag that's white? Yeah, but also Japan lost. They're Japanese. Yeah, and so... Leslie is Korean. I'm Indonesian. What? White people can't hear, apparently. What did he say? Vietnamese. Vietnamese? Bless you. Aren't you Vietnamese? I don't know. Oh, crispy wavelengths! Damn, getting them moves in! So... Dette en remix av EG's Staying Alive. Yes. Popularisert av TV-serien Sherlock. Der var ringetonen til Moriarty.
egentlig tidlig, og det var jo trist da. Hvordan Mewtwo mest OP i spillet, er du enig? Nei. Ok, hvem ville du sagt, er den sterkeste Mewtwo i spillet? Ja, men det spørs om du mener med developed eller undeveloped metagame. Begge. Begge. Med developed, Fox. Fox, ja. Med undeveloped, kanskje Wolf. Så du mener at Fox har holdt plassen din i en familie? Nei, for han... Men grunnen til at Wolf, nei, Fox er høyest, er på grunn av at siden han har så mye metagame fra... fra Mili, ja. så er det så mye folk vet om han allerede, så i stedet for å lære noe nytt med en annen figur, så vil de bare holde seg til Fox. Men han er ikke den beste figuren i det hele tatt. Nei. Det er bare det at folk har funnet ut så mye av hva man kan gjøre med han sånn. Du synes Wolf er bedre? Mye bedre. Men de har jo veldig lignende muset ditt også. Ja, men... Vil du si at Wolf er en klovn? Klovn, ja? Nei. Men... Nei, men altså, det er samme som greia at Wolf og Falco og Fox. Fox er horisontal kombo, og Falco er vertikal, mens Wolf er diagonal. Så han har faktisk muligheten til å kombo begge veier, så han kan drepe folk som dør på sidene, eller folk som dør opp. Mens Fox har mye mer vanskeligheter, men pluss at noe som Shine til Fox er gjort om i PM, så at det ikke... Nå da, i 3,6 faktisk, at den har alltid sett knockback, men nå har den bare sett knockback på bakken og ikke på, i lufta, siden er, du kan ikke shine-gippe folk lenger i PM. Så det gjør på en måte folk på en måte svak i den grad. Du må forklare denne uttrykket gippe. Og... For der jeg kommer fra, så er det en drakt laget lær, som en dekker ansiktet og... Det brukes ofte på seksuelle grunner. Ja, jeg tenker mer på tegneprogrammet, men ok. Har du vært med gimpsuit? Nope. Skal jeg... Ja? Å gimpe noen, det å drepe noen... Altså, folk dør utenom prosent. Altså, du blir ikke smashtet ut av banen, du dør på grunn av noe tegn, sånn som at hvis... Mewtwo slår deg med halen sin, gjentatt ganger uten banen. Nei, da kommer du til det. Men greia er at hvis, for eksempel, som du så tidlig i dag, så du at Ike tok opp på B, ikke sant? Ja. Så du at han... Mario fikk flammekula og stoppet opp på B-en. Ikke sant? Så da kunne jo teoretisk sett vært på 0%, og så kunne han bare bli hittet og så død. Det er for eksempel gip. Eller, Mewtwo har jo også en gip, som egentlig er ganske kjent. Og den er sånn at hvis du står på kanten av visse baner, så kan han bruke sideview og dra deg under banen. Så hvis han drar deg under banen, så... Ja, hvis du ikke tekker da, så dør du. Og det er en gip, for eksempel. Ok. Er det for eksempel kappa til Mario, som snur deg rundt? Ja, det er en gip. Ok. Hei, vi har Super Catwoman. Ja, hva var inne her du sa da? Nå er det. Hallo, Super Catwoman. Velkommen som vår eneste seer. Dette er The Gimp Show med Fredrik og Henrik. Skjema, vi får den sangen her hele tiden. Oh my god. Det er drit, ja. Jeg husker den sangen. Ikke i forhold til det andre vi har, ass. Hvorfor har du ikke byttet opp denne sangen? For at den går ikke, den er inn i Brawl og ikke inn i noe sånt. I don't know. As Thomas in the shit, men etter kampen. Så han får lov til å spille noe. Fordi... Dæven, det her er faktisk ganske sykt. Så Blessel var den som har gjort det best gjennom hele group stage. Det har vært mest dominant gjennom hele group stage, og nå ligger 2-0 under Tomsingen. Oh, tech! Nei! Du kan tech det! Nei, betyr tech jo. Og tech er å... Du kan tech i forskjellige måter, men ofte... Hovedtecking er at du bare... du vet, når du blir slått av noen, så er du sånn helpless stage i lufta. Ja. Så hvis du, når du treffer bakken, så kan du trykke shield, og da kan du, hvis du ikke har holdt en retning, så ruller karakteren din liksom rett opp, eller hopper opp da, fort. Ja. Og hvis du holder en retning, så ruller du fort til siden. Jeg vet ikke om du merket det når vi spilte, men plutselig når du tok opp, så plutselig så ruller jeg fort igjen. Ja, det er fortferdelig. Ja. Så det er å tekke. Men, du kan altså tekke ved hit, så liksom sånn, ja, det er jo på en måte helpless stage også, men la oss si, ja, du vet, Donkey Kong og andre characters kan liksom smelle deg rett ned i bakken. Ja. Ja. Så hvis du treffer bakken da, så er det samme greie. Når du treffer bakken, så kan du trykke shield, og da kommer du i det scenarioet. Mm. For hvis du ikke trykker shield, så burde du poppe opp igjen, ikke sant? Og det man også kan gjøre er å ledge-tekke, så når du ser at Roy lader opp et angrep, og Toon Link kommer akkurat på kanten. Mm. Og Roy treffer, hvis Toon Link trykker skjold, så vil han ikke fly bort, han vil bare stå der. Så da kan han punishe. Og hvis Toon Link...
bruker skjold og holder bort, så tekker og hopper. Så det en sånn greie. Så det med, og du kan også walltekke da, ved vegger. Så, men det mest brukbare du kjente å merke er hvis du edgeguarder Captain Falcon eller Gandalf, for de grabber deg i lufta når de tar opp på B, ikke sant? Så etter det, hvis du blir smelt i veggen, så kan du tekke den på veggen. Ja, og så før han kan gjøre noe, så kan du hoppe ut på han. Ah. Så hvis du god, så kan så har ikke Captain Falcon og Gandalf noen sjanse til å komme tilbake. Forrige kamp vant Lesse, så det betyr at han kanskje på vei tilbake. Ja. Skal vi se. Det er en liten bane. Jeg vet at Thomas elsker denne banen her. Men det var en liten bane... Det er så mye nordlig. Det var en liten bane som Lissel akkurat vant på, så kanskje han har fått på denne banen, jeg vet ikke. Han ser ut som han leker med Tunic akkurat nå. Men Lissel er ganske god til å komme og spille ganske mye Roy. Ja. Roy, Wolf, Sonic og noen andre få. Ikke få, det var kanskje feil ord, men... Noe jeg synes... det er lite mix-ups med counter her. Der, så der kunne han tenka igjen. Når kunne han gjort det? Akkurat når han ble hittet. Ok. Du ledge-taker. Nei, hvis du tenker på vegg, så kan du enten velge hopp eller bare å tenke. Back air, L-cancel, roll to grab. Er det bra? Åh! Nei, har vi kommet på det? Hager. Noe som også er interessant med PV i forhold til melee, faktisk er at nesten alle characters skal bruke to aerials i løpet av en short-up, for at det telles at du kommer en frame senere i lufta og lander en frame senere. Så la oss si, for eksempel Mars kunne ikke ta back air til down air i et short-up, men i PM så kan det, for eksempel. Så du har mer komfortmuligheter. Her kommer jo comeback, jo. 2-2! The comeback is real. Skal vi se hvem som tar siste? Så noe kanskje Topsy har sett nå er at han tar på små stages. Og så vet han jo at Roy har ganske dårlig recovery, så han har jo muligheten til å pikke et stor stage. Men selv hvis Roy dette slår så langt ut for banen, så kommer han ikke tilbake igjen uansett. Men Tunic kan komme tilbake, så da kan han velge å ha en større liksom, barriere, eller hva man skal kalle det. Blast zone, som det heter da, i Smash terms. Så det her er en veldig nøytral bane i forhold til høyde og lengde, altså vegger og tak der som det heter på banen. Ja. Så her er nesten gjennomsnittet. Jeg tror det er litt lavere tak enn gjennomsnittet, men ellers så er det helt likt. Oi! Fikk en counter, ja! Første counteren jeg har sett, tror jeg, heter det. Ja. Peel into the grab. Roy kommer under banen og klarer ikke å komme seg opp. Litt for grådig for kombo her. Skal ha ballongen nå, men det får han ikke. For en forward smashen. Og han jevner ut igjen. Så en ting som er interessant med for eksempel Roy, forskjell på Roy og Mark, siden folk synes det er mest og synes det er lik, er at Roy har jo, altså folk skjønner jo at Roy har mer kraft og Marth har jo mer lengde, men Roy er lagd for å være nærme, så han skader jo mer jo nærmere du er motstanderen, mens Marth skader mer jo lengre ifra motstanderen du er. Marth skader mest av skjønnen, så er det den, mens ja. Roy skader med skaftene. Håndtaket, ja. Ja, han har slitt svært, altså. Ja, han skader mange med skaftene, skal jeg si. Åh, Var bra han ikke traf der, han kunne redde han. Ser det ut som Blesser har lyst til å ta tilbake titelen sin som... Ja. Says the loser bracket guy. Jeg gjør det deg da. Kanskje ikke. Han har kanskje lyst til å ta tur i loser bracket. Der han kan møte. Nesten taunt punish. Litt for tidlig back air. Down taunten til ikke. Bare veldig lenge, men den gir den tilbake. 3 HP. Ja, det... Eller tar vekk. Tar vekk, hva er det prosent? Oi! Og Tunic drepte seg selv, som gir Blesser titelen. Grei nok. Helt ok.